Hvordan blir jula? Jula blir kort. Reisen er 23. til Ålesund. Så da blir det feire med brødrene. Søsteren skal feire med mannens side. Så vi blir litt færre denne jula her. Det er trist. Men sånn er det. Georgina har fått småbarn med Morten, og da må de feire annenhver jul med oss, og så med familien til Morten. Og det er jo fair. Men det er jo trist, så det blir Emil, Noah og mamma på julaften. Med kjærestene deres, hvor tid tenkte dere at det blir naturlig å ha første jul med dem? Litt tidlig enda, men kanskje neste jul? Ja. Du har ikke tenkt å invitere henne neste jul? Du vet ikke om hun har lyst til å feire med oss eller med seg selv og familien? Det regner jeg nesten med. Du regner med at hun har lyst til å feire med oss? Ja. Okay. Ja. Nei, jeg har ikke tatt den praten enda, men ja. Jeg har tatt den praten. Det er akkurat, men greit. Hvordan går det med kjærligheten? Dere kommer jo med hver deres date. Det går bra, den vil ikke være med på blå løper. Men den blomstrer. Jeg er så glad for filmen at jeg glemmer spørsmålet, vet du? Nei, men det blomstrer, vi er lykkelige begge to.